Velkommen til Vestlandsrevyen. Dette er hovedsakene våre i kveld. Pendlere i Sunnhordland er letta. Fylkespolitikerne stemte i dag for å redde flere ferjeavganger mellom Tysnes og Stord. Interesser for indianere slapp aldri taket i Rolf Inge Endestad. Nå stiller Sogndølen ut mange års handarbeid. Jeg har ikke ord på det egentlig, som gjør at jeg er så fascinert av den indianske kulturen i Nord-Amerika generelt. Det er langt fra der disse hører hjemme, til Sogndal, langt inne i Sognefjorden. Men her har Rolf Inge Endestad laget seg en liten indianerstamme. Jeg likte å være deg når vi skulle liksom leke indianer og cowboy og alt dette her. Men så når jeg ble eldre og sette meg inn i deres historie og kultur og betydning av alle ting og gjenstander, da ble det mer fascinerende å drive med dette her. Alt er håndlaget. Slik, så trer vi det bare fint inn her. I dag er det en rituell stokk som skal få liv. Sånn. Han legger mye arbeid i å få detaljene så rett som mulig. Løgn og torden, det var helligt. Vi bare venter til det torker, så får vi ta neste strøk. På 12 år har det blitt om lag 25 mannekengdokker. Og like mye har han laget og solgt til andre. Ofte driver han på fra morgen til kveld for å rekke over alle bestillingene. Her har du da en vårbonett. Laget av Golden Eagle, eller ungfugl fra Kongørn. Her er bjørneklør fra Svartbjørnen. Det er en Cheyenne-indianer. Her ser du pipeggene, som er typisk 1860-1870-mønster med fargaren og alt dette her. Så autentisk er det han laget at han ble teken opp i indianerstammen Choctaw Nation. Jeg har samme rettigheter som en indianer der her borte. Nå når jeg har vært inne medlem i dette her stammen her. Jeg er den første og den eneste kveite som får lov til å være der, sa jeg. Så det er stort bare da. Utstillingslokalet i Sogndal har han bare lånt i noen veker. Vanligvis står dokkene stua inn på gutterommet hjå foreldre. Den store drømmen er å få på plass et museum, da den vesle biten av amerikansk prærie kan leve evig. Jeg har tenkt meg å sette opp en tape evig at folk skal komme inn og føle at de kommer til en indiansk verden. Det er det jeg brenner for, for å syne fram arbeidet mitt. Når jeg ikke er mer, ja, så andre får sjåre etter meg nå.
du ikke voksen før du innrømmer at du barnslig. Rolf, han har gjort butikk på det han har elsket siden barndommen. Jeg har ikke ord på det egentlig, som gjør at jeg er så fascinert av den indianske kulturen i Nord-Amerika generelt. Det er langt fra der disse hører hjemme, til Sogndal, langt inne i Sognefjorden. Men her har Rolf Inge Endestad laget seg en liten indianerstamme. Jeg likte å være deg når vi skulle liksom leke indianer og cowboy og alt dette her. Men så når jeg ble eldre og sette meg inn i deres historie og kultur og betydning av alle ting og gjenstander, da ble det mer fascinerende å drive med dette her. Alt er håndlaget. Slik, så trer vi det bare fint inn her. I dag er det en rituell stokk som skal få liv. Sånn. Han legger mye arbeid i å få detaljene så rett som mulig. Løgn og torden, det var helligt. Vi bare venter til det torka, så får vi ta neste strøk. På 12 år har det blitt om lag 25 mannekengdokker. Og like mye har han laget og solgt til andre. Ofte driver han på fra morgen til kveld for å rekke over alle bestillingene. Her har du da en vårbonett. Laget av Golden Eagle, eller ungfugel fra Kongøren. Her er bjørneklør fra Svartbjørnen. Det er en Cheyenne-indianer. Her ser du pipeggene, som er typisk 1860-1870-mønster med fargaden og alt dette her. Så autentisk er det han laget at han ble teken opp i indianerstammen Choctaw Nation. Jeg har samme rettigheter som en indianer der her borte. Nå når jeg ble innmedlem i dette her stammen her. Jeg er den første og den eneste kveite som får lov til å være der, sa jeg. Så det er stort bare da. Utstillingslokalet i Sogndal har han bare lånt i noen veker. Vanligvis står dokkene stua inn på gutterommet hjå foreldre. Den store drømmen er å få på plass et museum der den vesle biten av amerikansk prærie kan leve evig. Jeg kunne tenkt meg å sette opp en tape i evighet, at folk skal komme inn og føle at de kommer til en indiansk verden. Det er det jeg brenner for, for å syne fram arbeidet mitt. Når jeg ikke er mer, ja, så andre får sjå etter meg nå.